Håper de hadde like stort utbytte av Sturle sin gjesteopptreden som jeg hadde. Sturle er jo en sann legende i bitcoin-miljøet i Norge. Ingen tvil om det. Og så er det jo òg slik i bitcoin-miljøet, så en del av dere kanskje har sett, at vi skal være voldsomt forsiktige med helter. Og du skal være klar til å rive ned heltene nesten når som helst. Det er jo en del av bitcoin-kulturen, da òg. Og det har sin grunn. Og jeg tror vi skal komme litt inn på det òg når vi snakker om bitcoin-kultur, meme-kultur, bitcoin-maksimalisme, bitcoin-toksisme, altså giftighet og ja. Det er mange ting å gripe fatt i her, og det skal vi bruke litt tid på litt seinere. Sturle har òg vært med og sponsa den vesle boka om bitcoin, bare så det er nevnt òg. Det har òg Torbjørn i Arcane Krypto. Altså Arcane Krypto har òg sponsa utgivelsen. Sammen med Vestlandsforsking og Fritt Ord. Og så sa jeg vel i år at jeg har ingen økonomisk interesse i den boka og omsetningsarbeidet. Slik at det ikke noen misforståelse der. Jeg har jo sagt at jeg har planer om å legge ut video av forelesninger åpent på nettet. Foreløpig ligger første forelesning på Canvas. Jeg så at det var plassbegrensninger der, så jeg tror jeg må gå over til noe som heter Kaltura. Jeg skal informere dere om det etter at jeg har funnet ut av det. Men jeg tror videoene må legges på Kaltura. Alternativt at jeg legger det ut på YouTube med det samme, og eventuelt unngår problemer på HVLN. Jeg får se litt. Men jeg tenkte kanskje å spørre dere om Eller jeg tenkte ikke, jeg har tenkt å spørre dere om hva dere tenker om å legge forelesningene ut åpent. Jeg tenkte automatisk at jeg ville gjøre det, men jeg bør jo spørre dere likevel, da. Så jeg lager en liten spørreundersøkelse her. Ja, de får den opp, ja. Da sier jeg Og bare så det, jeg sier ikke hvor de svarer, så det, de må bare, her må de svare ærlig der de mener. Nærmer oss svar fra alle. Nærmer oss 50 av 59. Noen som ikke Der ser det ut som Jeg veit ikke om de Ja, det er jo Merete mener at det kan gå utover deltakelsen. Jeg ser jo den. Jeg begynte å tenke på det etter presentasjonen i år, der jeg skjønte at de var litt tilbakeholdne med å presentere dere. Og jeg tenkte først etterpå at ja, kan det være et poeng da at hvis dette blir liggende åpent ute for alle, så Så jeg tror kanskje, ja Det er noen gode argument mot òg, det ser jeg. Så jeg skal tenke litt mer på det før jeg eventuelt gjør det. De har ikke sett resultatet, nei. Jeg kan jo Nå ser de vel kanskje ca. Ja, 77% mener det er OK, og 23 er reservert mot Altså, jeg mener det kanskje ikke er en god idé. Jeg må tenke litt mer på det der, tror jeg.
Jeg ønsker jo ikke at de skal bli mindre aktive. Ja, det er jo et godt forslag der med at en kan ha delere opp og delere lukka. Og så kan det jo også, som Leon sier, legges ut på YouTube, men at det ikke er synlig slik uten videre, at du må kjenne lenker litt så Dropbox-aktig. Ja, jeg må tenke litt mer på dette her, siden jeg ikke så rett frem som jeg trodde det var. Jeg har fått litt flere ting å tenke på. Da må vi over på dagens tema, eller dagens tema var jo for så vidt Sturle var i høgste grad dagens tema, men altså jeg sa vel noe om Bitcoin-historikk, og jeg sa vel også noe om Bitcoins akademiske stamtavle. Den siste da tror jeg ikke for tid til, så den tror jeg må utsettes til neste gang. Ja, jeg tek opp at noen lysark som jeg ikke fikk gått gjennom i år, og da en foreløpig oversikt over forelesninger, men her kan det altså bli, her kan det, og her vil det nok bli endringer, men de vil jo se i grove trekk da. Historisk utvikling i dag med Sturle som gjest. Neste vika får vi besøk av professor emeritus Arild Jansen, som skal fortelle oss om internett og internets oppbygging og fellestrekk med bitcoin. Jeg må også ta opp igjen dette med bitcoins akademiske stamtavle, og så beveger vi oss muligens inn på Bitcoin white paper. Og da har jeg jo, vi får se hvor mye tid vi bruker på det. Jeg har jo sett over bra med tid på det, men for det er et hovedpunkt i kurset. Grundig gjennomgang av Bitcoin-dokumentet. White paper altså. Og så må vi jo se på det teknologiske fundamentet for Bitcoin. Vi skal se på ulike grupper i Bitcoin-universet. Blokkjede, arkitektur, lagdeling, åpne lukka blokkjede. Vi var inne på Lightning og det her er on and off chain, altså ting som skjer på blokkjede og ting som blir løftet ut av blokkjede, altså ulike skaleringsløsninger. Konsensusmetoder er også viktig. Vi var også inne på det nå i samtalen med Sturle. Bitcoin er basert på proof of work. Ethereum er også basert på proof of work, men skal gå over til proof of stake. Vi må se litt på hva er de forskjellige metoderne, styrke, svakhet, ja, i det hele tikk. Miljøaspekt, energibruk er jo en heit debatt. Bitcoin som økonomisk system, pengerhistorie, altså Bitcoin som valuta. Her er jo det er et kurs i seg selv, det er altså så mye her, men vi må jo bare nett skrape i overflater da. Hvem er det som lager pengene våre? Ja, Sturle var jo inne på det. De færreste vet hvordan dagens valutasystem fungerer. Mer om valuta. Vi må innom Ethereum. Litt. Ja. Vi skal snakke litt om andre kryptovaluta, men ikke mye. Vi må se på det som heter stabil valuta, stablecoins. Og vi må kikke litt på digitale sentralbankpenger, som vi da snakker om med Sturle. Valutahandel generelt. Hvordan skal du håndtere kryptovaluta? Hvordan blir den regulert? Igjen var vi inne på det nå i samtalen med Sturle, med skattemyndigheter og skattlegging, men også kvitvaskingsregler, flere ting. Hva utvikling ser vi for oss fremover på kort sikt da? Ja, det blir helt sikkert forandring her, men
Det jeg vil legge vekt på, flere av dere har spurt om tydeligere kobling til pensum, og jeg må jo bare si at dette er jo min svake side, absolutt, for jeg skjønner at de bryr dere om pensum. Jeg har ikke brytt meg så mye om pensum, men jeg skjønner jo at det er viktig for dere. Men jeg vil bare understreke at forelesingene er det viktigste her. Og jeg tenker pensumlitteraturen først og fremst som en fordjuping. Og sammen med det intervjuet jeg har med gjesten, det skal være påfyll og det skal være utdjuping. Men forelesingen er først og fremst pensum. Slik at de holder fast på det. Så skal jeg prøve å, jeg må prøve å bli litt flinkere til å knytte pensum opp mot forelesingene. Jeg skal i hvert fall prøve. Litt mer om det som skulle vært gått gjennom sist. Jeg sier at vi er på etterslepp alt nå i starten. Det har vært sagt mye om bitcoin særlig, og her er glimt ifra 4 år tilbake der bitcoin kan rasere velferdsstaten. Nå må jeg si at Tom Stovi, som jeg har hatt kontakt med. Unnskyld, Svein. Ja? Er det meningen at vi skal se en presentasjon nå? Sier ikke de? Ja. Det var godt det var godt du sa, for jeg har jo ikke delt det var kjempebra. Da får vi starte på det her og dele skjermen min. Får jeg begynne litt ute i, skal vi se, jeg tror jeg begynner her, jeg. Flott. Ser du nå lysarket? Nei, jeg har ikke fått den opp enda. Har jeg ikke fått opp, det var litt rart da. Skal vi se. Men, nå kommer. Ja, nå skulle han... Det er fra skjermen. Ja, skjermen kommer, så vi ser om lysark går her da. Yes, kjempebra. Det var da synlig. Ja, beklager da. Jeg gikk fort gjennom oversikt over planlagde forelesninger, men der kan det jo bli, og vil bli, forandring da. Og pensum, jeg må understreke da, først og fremst forelesingene. Ting som er sagt om bitcoin, stor skepsis. Vi snakket jo om det med Sturle, banker særlig, men finans, ja, styresmakter, finans, de fleste er skeptiske til bitcoin og kryptovaluta. Det er et oppslag for 2017, og Tom Stovi, Finans Norge, men han har moderert seg ganske mye, det skal sies. Dette var til advarsler. Han har moderert seg ganske mye. Warren Buffett kjenner de kanskje. Verdens mest kjente investor kanskje. Han mener at bitcoin er sannsynligvis rottegift i andre potens. Ikke spesielt glad i bitcoin. Diverse Nobelprisvinnere i økonomi. Paul Krugman, han har hatt mange artikler om bitcoin og hvor dårlig og stygt det er. Han er ikke glad i bitcoin. En annen Nobelprisvinner, Robert Shiller, mener at det definitivt er i bobla.
Det er jo interessant, og da er det jo selvsagt et bitcoin-meme som heter at bitcoin is not a bubble, it's the needle. Altså bitcoin er ikke bobler, men det er nåli, så kanskje stikker hold på i annen bobler. Det er noe så. Josef Stiglitz, enda en Nobelprisvinner i økonomi, han mener at det bør forby krypto, bitcoin og krypto. Så det er masse skepsis. Jeg har nevnt ved sist også at jeg har provosert økonomer i gjennom et leserinnlegg i Dagens Næringsliv og har fått svar, mange flere svar. Så det er en frisk debatt som pågår der. Sturle nevnte at han gikk til sak mot Nordea. Så han tappte i tingretten, men han anka og senere ble det gjort et forlik med Nordea, og han fikk jo senere, i mellomtiden fikk han jo bankkonto, slik at problemet var på sett og vis løst, så han trengde jo ikke føre saken videre. Ja, så er det energibruken, masse diskusjon om det. Og de fleste politiske partier her til lands har vært svært negative til særlig bitcoin og energibruken og har prøvd å ta fra visse fordeler. Det er jo nok sett en elavgiftsrabatt, altså kraftkrevende industri, slipper å betale full elavgift. Og datacenter har kommet inn under begrepet kraftkrevende industri. Nå prøvde de å ta ut kryptoaktivitet ifra den type datacenteraktivitet, men det gikk ikke, så den saken er jo avsluttet, og bitcoin, krypto, det som heter mining, altså graving, blir nå behandlet på samme linje som andre datatjenester. Får vi se om det blir noen endring til høsten. Det er nok mange som har lyst til å prøve igjen på å gjøre det vanskelig med bitcoin, særlig bitcoin-graving her til lands. Og påstander, ja, vi så jo da, fare for samfunnet. Og denne er jo brukt stadig vekk, altså bare brukt av kriminelle, eller først og fremst av kriminelle, de som har noe skjula. Ja, enorm energibruk. Og det bobler som kommer til å briste ganske snart. Bitcoin er ingen reell verdi. Det er ingen verdi bak. Det er også en vanlig påstand. Og så er det mange som da sier at men teknologien bak bitcoin er interessant. Altså blockchain-teknologien, den er interessant. Bare vi blir kvitt kryptovalutaen. Dette skal vi se en god del på. Og vi skal se at det så enkelt er det ikke. Vi skal lære hvordan bitcoin er oppbygd, för att vi också ska kunna argumentera mot en del av de ganska lättvinte påståenden så kommer. Det är ofta vanskligt att svara på olika påståenden. Det är lätt att sätta det fram. Mycket vanskligare att svara och argumentera mot, men vi ska lära så mycket om bitcoin och krypto att vi kan klara det. Och så ska vi också vara kritiska till vanskliga och problematiska sidor vi teknologien og, eller det økonomiske systemet. Vi skal si at de ikke tar alt for god fisk, og da håper jeg de også, at de har samme innstilling, at de må likevel ha en kritisk innstilling, selv om dette er spennende saker. Og så hadde jeg i oppgave fra forrige gang, så mange av dere har jo handlet med bitcoin og kanskje andre, så dette kan ikke se bort fra deg som aldri har prøvd å handle med bitcoin, da, for å ta det. De kan jo eventuelt prøve dette her, da de kan prøve det ut med test bitcoin, testnett, så det er ufarlig, men de får jo en følelse av hvordan dette fungerer. Kan vi bruke oppskriften her. Ja, dagens økt og bakgrunnen for bitcoin,
Noen øvinger som jeg kan se blir tid til, eller om de kan se på det hjemme, alt dette så det blir tid til. Vi kommer jo absolutt ikke under grunnlagsdokumentet, altså Bitcoin, white paper. Sikkert mange av dere som har leser alt og laster den i. Det de bør gjøre først og alt er å laste den i. Det finnes det også en norsk oversettelse. Jeg skal se om jeg kan, jeg skal legge ut den på Canvas. Jeg har ikke noe akkurat nå, men den skal jeg legge ut på Canvas. Den finnes det også på norsk. Men originalen er jo litt å finne da. Publisert 31. oktober 2008, og Bitcoin-systemet var satt i drift 3. januar 2009, og har gått kontinuerlig siden gangen. Da dokumentet finnes jo også sin liten bibel her, for dere som måtte være interessert i det. Her er den meldingen som Satoshi Nakamoto sender ut til e-postlista. Og i motsetning til Sturle, så med en gang så at dette hadde potensial, så var reaksjonene ganske negative. Altså, de som mottok denne e-posten og for så vidt dokumentet, var jo garva utviklere, programmerere. Og de startet med en gang å kritisere systemet. De hadde jo sett mange forsøk på det samme, sant? Så på en måte er det forståelig. Sant? De hadde vært jobbet med de grunnleggende problemstillingene her i flere tiår. Så at noen da plutselig skulle ha klart å løse det. Og det er jo, det grunnleggende problemet er egentlig, hvordan skal du unngå å bruke en og samme mynt to ganger i en digital verden? Det er hovedproblemet og hovedutfordringen. Ingen hadde funnet en løsning på det uten å måtte bruke en sentral aktør, altså en tiltrudd tredjepart eller et mellomledd, altså kalla bank da. Det var ingen som hadde løst det problemet før Bitcoin. Så at dette plutselig skulle være løst uten at noen hadde fått nyss om det, var vel nesten for godt å være sant. Derfor var skepsisen stor, selv når de leser Bitcoin-dokumentet. Det finnes en voldsomt enkel forklaring av Bitcoin, altså explain like I'm five, altså fikk du ville forklart det for 10-5-åring. På lenker der. Jeg skal ikke gå noe mer inn på der, men det er jo det her med den fysiske og den digitale verden, og hvordan blir det vanskelig i den digitale verden? Det som da er ganske enkelt i den fysiske. Og hva er Bitcoin da? Bitcoin er mange ting, men det er først og fremst to ting. Bitcoin er en infrastruktur. Et system for å overføre verdier uten å bruke mellomledd eller mellommenn eller tredjepart. Bitcoin bruker da det som heter blokkjede som underliggende lagringsteknologi. Det er åpent for alle til å bruke og delta i. Det er åpent på alle områder, voldsomt viktig. Det som heter permissionless på engelsk, og så litt vanskelig kan oversettes med vilkårsløst, men altså Bitcoin stiller ingen vilkår. Det er ingen, altså det er jo på samme måte så ikke internettressurser, det er bare å bruke det uten å spørre noen om lov egentlig. Og denne infrastrukturen som jeg snakker om her, blir ofte da kjennetegnet med Bitcoin. Bitcoin skriver med stor B. Så har vi også valutadelen, altså pengedelen av Bitcoin. Det er heldigitale kontanter.
Så ikke blir utgitt av noen sentral bank, men 100% programstyrt, altså det koder I programmet. Både mengden med bitcoin og bitcoin-tilførselen, hvordan det skal frigives etter hvert. En bitcoin delt opp I 100 millioner satoshi, og satoshi den minste enheten I bitcoin. Jeg kan si det et slags bitcoin-øre, bare at det enda mer findelt. Og internt I bitcoin, altså I programkoden, det egentlig ingenting som heter bitcoin. Alt går I satoshi. Alt blir reknet I satoshi. Vi vet sikkert at totalt det sett I grensa på 21 millioner bitcoin. Det blir aldri mer enn 21 millioner bitcoin. Og så kan du jo si at ja, ja, men hvis det bare et tal I programkoden, så det jo sånn lett å forandre da. Du kan jo gjøre slik som Litecoin gjorde, sant? Ganger med 4. Du slår 84 millioner. Og hva det som hindrer noen å gjøre det? Svaret jo at det ingen som hindrer noen å gjøre det. Men svaret jo også at da heter ikke det lenger bitcoin. Den bitcoin vi kjenner, og så da nå egentlig heter bitcoin core, da heter det noe annet enn bitcoin core. Og mange har gjort det, men det heter da ikke bitcoin lenger. Om det noe som aldri blir forandret I bitcoin, så det mengden bitcoin. Det helt sikkert, fordi det så grunnleggende og så grunnfestet at det utenkelig at det skal noen gang forandres. Og så har det forsvunnet en del bitcoin på vegen. Folk har mist tilgang til lommebøkene sine. Akkurat så du kan miste fysiske mynter og sedler. Nå jo de mer og mer sjeldnere, men de vet jo at det går jo an å miste dem på ulike måter. Så går det også an å miste bitcoin med at du mister tilgangen til det, rett og slett. Og valutadelen, kryptovaluta en bitcoin, blir ofte skriven med liten b. Altså du har bitcoin med stor b, så infrastrukturen. Du har bitcoin med liten b, så valutaen. Jeg har jo erfart at det ofte vanskelig å følge dette konsekvent. Altså, så dette jo på en måte en anbefaling, men det vanskelig å følge det konsekvent. Og sånt, fordi ofte så roter du med stor og liten bokstav og ja. Men det noe på en måte å skille de to tingene som bitcoin da. Hvis vi tenker oss I vanlige webtjenester, så det det vi mest kjent med, så bruker de en arkitektur som heter klient-tjener, eller client-server på engelsk. Datamaskinen, noden her da, kommuniserer med en webserver. Dette den absolutt vanligste modellen på nettet og ellers også. Dette den dominerende arkitekturen. Slik nesten alle internettjenester bygd opp. I bitcoin og tilsvarende desentrale system, så serveren I midten plukket vekk, og vi står igjen med nodaen, eller her PC-er, men altså noda. Og vi får da seg til node-til-node-teknologi, på engelsk peer-to-peer, ofte også forkortet P2P. Definisjonen på et node-til-node-nettverk jo at alle noder kan opptre, både som klient og som server. Det gjelder alle som tilknyttet det nettverket, og slik det I bitcoin. Det jo den datamessige definisjonen. Sant? Så, alle noder kan både være klient og server, og de kan veksle rolle når som helst egentlig.
Og Bitcoin da et stort nettverk av slike noder. For det meste, altså en node for det meste en PC, men det kan jo være en i annen datamaskiner. Det datamaskiner da, for å si det på den måten. Det stort sett ikke mobiltelefoner, fordi enn så lenge så det litt for store ressurskrav til at vi kan kjøre en fullverdig bitcoin-node på en mobiltelefon. Men det blir jo jobbet med det også. Så de fleste bitcoin-nodene PC-er. Eller spesialtilpassede noder som da kan være bygd på slik superenkle plattformer som Raspberry Pi, hvis de kjenner til den. Det mange noder som da blir bygd på den teknologiplattformen. Det er ingen som vet akkurat hvor mange bitcoin-noder som finnes, men mange tusen, kanskje i størrelsesorden 10 000. Og det de som på en måte bitcoin, utgjør bitcoin. Alle de kjører da basisprogramvaren for bitcoin, og den heter Bitcoin Core. Og de kjører den i en eller annen versjon. De kjører ikke nødvendigvis den samme versjonen. Det finnes mange versjoner, helt ifra tidenes morgen, når bitcoin startet opp. Og til i dag, det har vært mange endringer, mange versjoner. Men de bakover kompatible. Det vil si at om du kjører en bitcoin-node, så må du ikke oppgradere til nyeste versjon, hvis ikke du vil. Dette slik som du avgjør det selv. Det ingen auto-oppdatering i bitcoin, eller egentlig noe kryptovalutasystem. For auto-oppdatering på en måte ikke... Det bryter for så vidt med fundamentale regler i en kryptovaluta. Du må selv ta et aktivt valg om du skal oppgradere eller ikke. Og så det ulik filosofi og politikk på dette området som da mellom ulike kryptovaluta, det skal vi jo se på senere. Men alle som utgjør bitcoin-nettverket, de kjører da Bitcoin Core programvare. Og den kan de laste ned for eksempel fra bitcoin.org og mange andre plasser også. Jeg vil jo anbefale dere, hvis de har mulighet til det, så vil jeg anbefale dere å kjøre en egen bitcoin-node. Det koster ikke noe annet enn litt bandbredde. Du må ha litt bandbredde, for det blir en del trafikk inn og ut ifra den PC-en. Men hvis du har en PC som du ellers ikke bruker, og så har nok kapasitet, så kan du sette den opp sin bitcoin-node ganske fort. Da kan hvem som helst klare. Det er å laste ned programmet og så installere og kjøre det. Og da kan du gjøre det enten du kjører Windows eller Linux eller macOS. Det finnes for alle de vanlige plattformene. Alle nodene selvstendige. Alle har en fullstendig kopi av bitcoin-blockchain. Og selv om de er selvstendige, så kommuniserer de med hverandre. De videre sender transaksjoner, de godkjenner transaksjoner, de godkjenner blokket, ja. Og sender videre. Det blir aldri mer enn 21 millioner bitcoin, og de fleste bitcoin alltid i sirkulasjon. Og per i dag så det cirka 18,5, snart 18,6 millioner bitcoin sett i sirkulasjon. Så det jo en avtakende kurve her i tilførsel. Mykje i starten og gradvis avtakende og nærmer seg null. Og de siste bitcoin blir vel, i hvert fall i teorien, frigjort i 2140. Så jeg får i hvert fall ikke oppleve det, og jeg tviler vel på om de opplever det heller, men det skal vi ikke si sikkert nå. Det er en halveringstid programmert inn i tilførselen, så cirka hvert tiende minutt kommer det nye bitcoin til verden, og i øyeblikket det 6,25 nye bitcoin. Dette sier hvert tiende minutt.
10 minutter er bitcoins hjerteslag, om du vil. Det er pulsen på bitcoin. Og vi skal se hvorfor det er slik. Neste halvering er en eller annen gang i 2024, sannsynligvis sommeren 2024. Da går tilførselen fra 6,25 til 3,125 nye bitcoin per 10 minutter. En annen fremstilling av halveringen. Den figuren til venstre er jo litt gammel, da ser de, sant? Fordi der det står now, altså nå, er jo ikke nå. Vi har vært gjennom 3 halveringer, så figuren til høyre viser startet på 50. Nå Satoshi Nakamoto setter dette i gang. Vart halvert til 25 i 2012, videre til 12,5 i 2016. Og vi hadde den foreløpig siste halveringen 11. mai i fjor. Da Bitcoin kallet belønning, altså tilførselen da, gikk fra 12,5 til 6,25. Så det er dagens tilførsel av bitcoin. Og det vil være frem til 2024. Bitcoin er i høyeste grad et tverrfaglig, må studeres tverrfaglig. Det er noe av problemet her, og jeg tror det er noe av det som gjør at det har vært vanskelig å få gode kurs, god undervisning, få opp aktiviteten på universitet og høgskoler. Det krever innsikt både i teknologi og økonomi. Og ofte er det, altså hvis jeg forenkler sagt, så kan du si at økonomer, de forstår ikke teknologi. Og teknologer, de forstår ikke økonomi. Sånn, det er jo en, selvsagt en forenkling, da. Men det er noe av problemet her, at du er nødt til å se dette fra i hvert fall teknologi og økonomi, sier jeg. De to er helt essensielle, men det er også andre sider ved bitcoin som trekker inn andre disipliner. Som mer samfunnsmessige disipliner. Konsensusreglene, styringen, altså det heter governance, maktkamper, maktspillet, dynamikken i hele. Det er ganske mange aspekter ved teknologien. Så du må beherske, skal du forstå dette fullt ut. Dette er ikke pensum, men det er nyttig. Hvis det er tid, så anbefaler jeg absolutt å se på den videoen her av Andreas Antonopoulos. Andreas er en av de store figurerne i bitcoin- og kryptomiljøet. Han var vel, ja, han er ganske kjent, skriver flere bøker. Blant annet Mastering Bitcoin, som jeg brukte som pensum på de to første årene. Den er litt for tung grann boken, fordi den er rettet mer mot programmerere, og det, vi skal jo ikke drive programmering i dette kurset. Så jeg valgte nå, i stedet for den boken, så valgte jeg da den som heter Bitcoin and Cryptocurrency Technologies, så ikke så programmeringsrettet. Ja, Andreas går gjennom bitcoins opphav og global betydning, og dette er jo noen år siden, jeg er ikke helt sikker på årstallet, 2016, rundt om der, men det er fortsatt gyldigt. Så må vi jo forstå bakgrunnen for bitcoin. Jeg sa jo at Satoshi Nakamoto sirkulerte eller sendte ut det opprinnelige dokumentet til e-postlista. Og den e-postlista, da var jo da folk som blir karakterisert som cypherpunks eller kryptoanarkister. Og bitcoin må også forstås på bakgrunn av den spesielle kulturen. Det er, altså, det som blir kallet cypherpunks da, cyberpunkere. Det er jo ikke et organisert miljø, det er et sterkt uorganisert miljø. Det er nettmiljø med utviklere, altså stor grad programmerere, som har sterke synspunkt på personvern, overvåking, sterk mistro til statlig styring, må jeg si, og overvåking generelt, enten det er statlige eller private bedrifter.
sterk tro på kryptering for å styrke personvernet og kjempe for retten til å være anonym digitalt. Det er jo en rett som er i ferd med å forsvinne mer og mer. Med legitimasjon og type KYC, altså kjenn kunden din, altså stadig flere områder så må vi oppgi personinformasjon, uansett hvor tjeneste vi bruker. Denne kalde bevegelsen og dette miljøet er sterke motstandere av det, og Bitcoin sprang ut av dette miljøet. Her er glimt og et såkalt kryptoanarkist manifesto av en av de ledende i miljøet, Tim May. Men dette er sterke personligheter, sterke personer, flinke personer, slik utviklingsmessig, og flere av de har stått bak viktige program og løsninger. Altså Bitcoin jo en ting, sant? Noen av de kan bruke kanskje Signal-meldingssystem. Det jo utviklet av en av de sentrale folket her i dette miljøet, og mange andre eksempel også. Da er vi rett og slett... ja, jeg skal nett gå, vi nærmer oss avslutning her, men jeg skal nett ta det neste lysarket bare for å vise blockchain-teknologien i praksis da. Blokk er jo da en samling med transaksjoner. En transaksjon er en overføring, en betaling. Jeg overfører et eller annet til en av dere. Nils Ove, Kjetil, Romund, Stine, hvem som helst. Sende en bitcoin, ja det gjør jeg jo selvsagt ikke da, men la oss si jeg sender noen satoshi da, i en transaksjon, så vil den transaksjonen bli samlet sammen med mange andre, puttet inn i en blokk. Og så blir det reknet ut en, der du kan kalle det et fingeravtrykk, altså blir reknet ut en verdi av den blokken, symbolisert sitt fingeravtrykk. Da fingeravtrykket blir med i neste blokk, da blir det igjen reknet ut et fingeravtrykk, og merk nå at det nye fingeravtrykket i blokk 2, det inneholder også fingeravtrykket fra blokk 1. Og dette er måten blokken blir lenket sammen. Dette heter hash-lenking, fordi metoden med å rekne ut det her fingeravtrykket, det blir kallet en hash-funksjon. Slik fortsetter det. Egentlig i det uendelige, men da skjønner de prinsippet med blokk-kje, altså i kje og blokket, lenket sammen med hash-funksjon og hash-peikere, som dette heter. De kan jo også legge merke til at de peker bakover, sant? Når du skal da lete deg frem på i blokk-kjea, hvis de skal gjøre det, det er jo programmeringsmessig da, så må de gå bakover. De må gå baklengs, ikke fremover. Så blokkjede må alltid bestiges baklengs. Og startblokket, den første blokket i blokkjede, den heter da Genesis-blokk. Genesis, så da er det den grunnleggende, altså åpenbaringen, den første. Og neste gang skal vi se mer på den første blokket og hvordan Bitcoin ble sett i gang og startet. Men dette er jo da helt enkelt blokkjede i praksis, slik som det fungerer. Og så er det mye mer enn da. Det er det. Men da tror jeg stopper dagens forelesing, og så ligger vi nå bak skjema. Det er ikke så farlig. Enten så... legger bare dette ut, og så hopper vi over det, eller så tek vi det litt kjapt neste gang. Vi får se. Jeg håper at vi kan se litt på dette her, denne artikkelen Bitcoins Academic Pedigree.
neste gang. Og neste gang får vi altså også besøk av Arild Jansen, som skal snakke om internett. Så, da var dagens tema. Prøv også å holde dere oppdatert og legge ut ting på Canvas. Jeg håper dere har tilgang til Canvas. Og så blir kanskje da forelesingsvideoen lagt på, han sa heter Kaltura. Jeg må se litt på det, fordi det er plassbegrensninger i Canvas. Da må dere ha takk for i dag, og så snakkes vi neste uke. Og er det noe dere lurer på, må dere bare spørre, sende e-post, enten Canvas eller sende e-post direkte til meg. Alt etter så passer for deg. Så takk for i dag.